Det gikk jo egentlig ganske fort, skal jeg si. Fra jeg kontaktet den første gangen der, så tok det cirka en måned til jeg var operert da. Jeg følte meg jo veldig velkommen før jeg kom hit da. Og da gikk det noe etterhet, og så var det plutselig operert. Jeg prioriterte fra første stund, det er de største fordelen som jeg ser da.